Kjære Eva, i dag skal du få noe av det kjæreste jeg har. Hæ? Leker du med dokker? Er ikke du litt gammel til det? Det handler ikke om å leke. Det handler om å behandle dokka pent, stelle med en, behandle en like pent som du selv ville bli behandlet. Alle fortjener å bli behandlet like bra, ikke sant, Eva? Behandler du alle bra, Eva? Kommer versesøster di? Behandler du hun noe bra? Eva har kommet hjem fra oldemora si. Hun er sint. Sint fordi hun bare fikk en dukke. Kusina arvet gull til flere tusen. Din dumme dokke! Jeg skulle ønske jeg bare kunne rive av huet på deg! Gi meg den passeren. Oi, denne ringen er sikkert verdifull. Det var sikkert den hun sikta til når hun sa at jeg skulle få det kjæreste hun eide. Oldemor pleier jo ikke akkurat å kjøpe billige smykker ellers, så det har sikkert vært masse. Jeg tror jeg tar den. Oi, den satt skikkelig godt. Oi. Eva får av ringen og bestemmer seg for å dra til sentrum for å sjekke hvor mye ringen er verdt. Det handler ikke om å leke. Det handler om å behandle dere pent, stelle med en, behandle en like pen som en slektur selv ville bli behandlet. Eva har nå forstått sammenhengen. Det som skjer med dukken skjer også med henne. Akkurat slik oldemor hadde sagt. Hun lover seg selv at fra nå skal hun alltid behandle dukken fint.
vet du sa om at du kunne ønske at du kunne rive ta av det på dere? Ja. Jeg hjelper deg litt, jeg. Sure.